Her er vi for tredje runde av dette Heads Up NM, og Elisabeth, hva synes du å spille så langt i dag? Har så litt bare kun spilt en kamp da, var litt heldig jeg fikk walk på første runde, men kan jo ikke, ja. Veldig fornøyd, selvfølgelig. Det planen din? Å vinne neste, og så vinne neste, og så vinne neste. Da tar vi turen videre bort her. Skal vi også ta en titt på motstander i dette Heads Up-oppgjøret, og matchplanen for å slå Elisabeth her, hva det? Spille rolig og se hvor det går. Lykke til. Thank you. Da ser vi det. Heads up. Tredje runde starter nå. Ja, sånn det Sverre. Hvis du stiller spørsmål som egentlig har opplagte svar, så får du det svaret du forventer. Men det da Elisabeth Hille og Ronny Granli som møter hverandre heads up I det som da blir den tredje runden I heads up-turneringen. Det betyr at det 32 spillere igjen. Første runden var det mange som fikk walkover. Jeg hørte Elisabeth var jo en av de, så hun har bare spilt en match til I dag. Jeg litt usikker på Ronny Granli, om han har... hadde walkover I første runde. Jeg tror det, jeg mener å huske det, for jeg hørte den trekningen, den var til stede under trekningen tidligere I dag. Så dette da de to headset-dualistene som vi skal ha på TV-bordet, for øvrig resten av feltet også flyttet opp til fjerde etasje, så nå det litt mer livlig enn det var under de to første rundene som vi viste tidligere I dag. Det blir spennende nå, det... Det jo litt ekstra skjarm da, når de har samlet hele feltet på en plass, og du kan bare, fra TV-bordet her, så kan du bare titte ut og se, og da ser du her, da. Samtlige motstandere, og på den måten også få litt sånn følelsen at det begynner å nærme seg noe litt spennende, selv om finalebordet bare har to spillere her, så det klart når du kommer ned med 30 spillere igjen I en NM-turnering, så begynner det å dra seg det. Ronny Granli da, som sitter til høyre I bildet her, det kanskje opplagt, men uansett, han for meg en litt ukjent spiller. Han har cashet to ganger I main event tidligere, første gang I 2015 hvis jeg husker riktig, og så I 2017. Og gikk jo dypt I 2015, var vel topp 80 eller noe sånt nå. Men bortsett fra det så har ikke jeg klart å grave fram noen flere resultater på Granli. Nå hørtes det ut på dialekten som at han var nord fra et eller annet sted. Det kan jeg vel si med sikkerhet. Det hørtes veldig sånn ut, ja. Han ukjent for min del også, så jeg gleder meg til å se han spille her. Det alltid gøy å bli kjent med nye pokerspillere. Men Elisabeth Hille fikk jo sitt gjennombrudd I likhet med Espen Gjørstad som vi hadde på TV-bord I forrige runde. Sitt gjennombrudd I World Series of Poker der hun vel til slutt endte opp med å bli nummer, var det 11, var det ikke det? Nummer 11. Ja, og det var tilbake I 2011? 12. 12, var det 12? Ja, 12, 12 var det kanskje. Nært nok, ja, det I massevis. Det begynner å bli en stund siden. 11 for øvrig et lite nøkkeltall for Hille, for I adelskalenderen over de beste heads-up-spillerne I NM-sammenheng, så hun også på 11. plass, og øverst av jentene der da, så får vi se hva hun får til I den turneringen her. Om hun slår ut Granli, så tar hun et stort steg mot topp 10. Ja, hun var jo I heads-up-finale I Dublin. Det også begynner å bli noen år siden da hun var oppe mot, jeg håper å si, landsmannen Yngve Sten. Ja, det stemmer det. Det var vel 2014 som de to møttes I finalen, og det sjelden du ser det, men hvor begge to egentlig heia nesten like mye på den andre som de hadde lyst til å vinne selv. Og det var en ordentlig kul heads-up-finale å følge med på. Blinde på 50-100, de har kommet seg helt til river her, det ligger 1000 I midten, Granli har beste hånda, to par med kongetreff, og byr 425, og Hille hun kaster seg en tidlig ledelse til Ronny Granli, som vi setter pris på, hvis det noen av dere I chatten som kjenner Ronny godt, eller I hvert fall litt, så tar vi imot all info som vi kan få. Samtidig så det klart, vi tar ikke alt for god fisk. Vi har blitt lurt I før, vi både på Twitter og I chat, så vi mer obs på det I år enn vi har vært tidligere år, Kjetil. Absolutt. Vi får se hvordan dette går I vei. Nå
hørte jeg ikke helt alt det, for jeg fikk inn en liten melding fra siden her, Stig, så jeg må bare beklage at jeg datt ut litt. Ja, det går veldig fint, du redda deg fint inn, jeg reagerte ikke engang. Jeg minner om at hvis dere skal bruke chatten på YouTube, så må dere abonnere på kanalen, og det noe vi setter veldig pris på at, at dere gjør, og også gjerne hvis dere liker videoen, for det har noe med jeg har blitt fortalt at det har med algoritme å gjøre og sånne ting. Jeg skjønner ikke så mye av det, men jeg gjør som jeg får beskjed om, jeg. Det var det jeg hadde tenkt å si. Bare gjør det. Trykk abonner, og trykk gjerne liker eller tommel opp da, på kanalen. Så får vi spredd det glade budskap til flere. Og spesielt det med å abonnere. Da får du tilgang til chatten, og ikke minst også litt enklere tilgang til alle sendingene våre videre utover denne og neste uke. Pille igjen med et S på hånda. Åpner til 250. Granli syner med knekk 10. Floppen til slutt ble 7-7 konge. Mm. Kommer seg stort sett i mål her. Check, check. Dame på turn. Granli med åpent striddrag nå. Checker igjen. Hille checker bak. Og så treffer hun S på river, men det gir Granli en strid. Hille tenker vel nå mest sannsynlig at her blir det vel deling når han byr 300. Knekti tenker selvfølgelig sikkert på det, men velger å ikke gå over, velger bare å syne. Så hadde nok det i bakhodet at hun kunne vært bak der, og det var hun også. God start for Granli da. Ja da, for nye seere så startet begge to med 10.000, men de har også et ekstra liv. En chip som de kan veksle inn når som helst og få ytterligere 10.000 i jetonger. Vil du veksle? Hva vil du ha? Bare 100 krets. Du vil ha litt svarte? Ja, hva for? Ja. Skal det veksles litt? Thank you. Kan jo fortell deg det, Kjetil, at Elisabeth Tillu var ikke så happy med å bli plassert på TV-bordet. Nei, ok. Det var faktisk jeg som fortalte henne det i pausen her. Og det et sånt uttrykk som heter «Don't kill the messenger». Men Elisabeth slo meg faktisk. Oi. Ja, hun gjorde det. Har vi en voldsak på gang her? Nei. Det var, altså jeg er jo pingle, så var det kanskje... Det var ikke så innmari hardt, men det gjorde litt vondt. Ja, ja, det gjorde det. Vi skal se om vi finner en pose med bamsemoms, og så se om vi kan bøte på det til. Ja, ja, jeg vet ikke. Hun er jo god venninne med Heidi Rønneid, og det, jeg tror det noe Heidi har lært henne, det der å være fysisk. Ja, hun har jo mer erfaring enn mange fra TV-bord, Elisabeth Hille. Jeg trodde du skulle si mer erfaring enn mange når du kommer til å slåss. til å slå folk? Ja. Nei, akkurat det kjenner jeg ikke så mye til. Men om hun er like flink til det som hun er til å floppe to par, så er det skummelt. Kong i fem. Flopper godt. Ikke noe for Granli som slipper ganske middelbart. Neida, men hun har vært i mange tøffe kamper sånn pokermessig opp gjennom årene. Det er helt riktig, Kjetil. Jeg husker veldig godt det året når hun gikk dypt i Vesop Main Event. Det var svære greier, det. Synd det ikke ble finalebord. Så utrolig nærme der. Ja, hun ble dessverre heller ikke beste kvinne i den turneringen. Og det er ganske utrolig, for det var lenge siden noen kvinner hadde gått så dypt og vært så nær et finalebord. Det er jo bare én kvinne som har vært på finalebord i Main Event tidligere. Det var jo det som var så spesielt, at finalebordet er jo med 9 spillere, og de hadde igjen 2 damer med 11, og klarte allikevel da å ende opp uten. For det var det Gael Bauman som endte på 10. plass? Stemmer det, Gael Bauman fra Frankrike. Og det var vel Barbara Enright, eller er vel fortsatt hun som er den eneste som har finalebord? Det høres veldig riktig ut, ja. Jeg husker ikke nøyaktig når det var, men det var, jeg tror vi snakker om 80-tall, ja. Eller 90, jeg tror 80, ja. Tidlig 90 eller sånt også. Det var før pokerboomen. Ja, det var det. Hille som spilte opp knekt 8, Granli forsvarte knekt 3. Ingen av spillerne treffer, Granli sjekker, Hille byr og Granli kaster.
blir poengtert her at vi har jo lurt på om de hører oss når de sitter på TV-bordet, men Pugsy han kommenterer at han synes det var litt kult at at Hille kikket på knokene på høyrehanda si akkurat når du fortalte at hun hadde gitt deg litt av vinger. Sånne tilfeldigheter har du med å klaffe. Jeg tror ikke jeg har nok muskler til at hun, i overarmen til at hun fikk vondt i knokene av det slaget. Her er det mykt. Det ser ut som at de har klart seg greit. Knokene altså. Ja da. Her har vi Ronny Granli. Jeg har fått, det er faktisk Ivar Bruvold Vambrok ja. Som kan ha litt informasjon på den mannen. Og skriver at han spiller mye poker i Stavanger. Ja, men det er bra informasjon, det. Nå går han, slår han tilbake med S3SU til det som gjorde et lite forsøk med knekt 4. Slipper ganske mildvart. Titter litt bort på Granli. Jeg mistenker at Hilde nå er litt inne i en sånn finne ut hvor jeg har denne motstanderen periode. Prøver litt forskjellige ting, tester ut og ser hva som funker eller kanskje ikke funker. Der kommer denne erfaringen og rutinen inn. Granli med S-knekt åpner. Hilde kaster 4-2. Det er nesten som man kjenner litt igjen akkurat når man ser Hilde gjøre det. Ja, det er en egen dynamikk altså, når man spiller heads up. Det er ingen andre ved bordet du er involvert i hver eneste hånd selv. Du kan ikke skylde på noen. Og har en motspiller som du er nødt til å finne ut av. Og det så fort som mulig. Jeg kan ta et annet spørsmål fra chatten til deg, Stig. For Kjell Lindqvist, han lurer fælt på om du har finnet noen kule karaoke-steder her i Bratislava enda. Svaret på det, Lindqvist, det er nei. Det har jeg faktisk ikke. Jeg må innrømme at jeg har ikke lett etter dem heller. Vi får spørre om et par dager da, vet du, Kjell. Skal vi se om vi... Jeg tror vi er litt opptatt sånn på kvelden utover, Kjetil, ja. Men man skal jo aldri si nei til karaoke hvis anledningen byr seg, synes jeg da. Nei, vi er enige om mye, Stig, men akkurat her er vi uenige. da får du se å komme deg nedover, Kjell, for da trenger jeg... Når Kjetil ikke vil være med å synge karaoke, så vet jeg at du ikke er noen å be. Begge med TS nå... Hille med det beste esse. Granli åpner til 350. Raise. Hille går til 1100. Og Granli syner. Toppen 5-2 og knekt. Ingen av spillerne treffer. Blir 1100. En tredjedels pott er nok til å få Granli til å kaste. Ja, nei, det var ikke det. Det var, nei, det var mer enn det var halv pott. Det var halv pott. Jeg satt og hadde tenkt å kommentere det, for til vårt forsvar så er grafikken lynrask. Det er faktisk litt uvant. Ofte så kommer liksom bettstørrelsen, og så oppdaterer ikke potten seg før ved neste felleskort og så videre. Det har tatt meg litt off guard tidligere da også. Ja, teknologien den utvikler seg den også. Ja, det gjør det. Altså. Den blir raskere og vi blir tregere. Det er en dårlig kombinasjon. Ja, det er det. Knekt 2 suit for Hille. Hun åpner til 250. Granli syner med knekt 8. Det har vært en del hender hvor de har dominert hverandre sånn innledningsvis.
Og så treffer begge på knekten, men Granli med to par. Han sjekker. Hillebyr 300. Jeg er redd dette kan bli litt smertefullt for Hillestel. Toppar heads up, det sterke saker. Trer på turn. Trygt og fint kort for Granli det, som sjekker igjen. Og Hille bremser. Firer på river. Kommer til å tape litt skjetonger her, Hilde, men begrenser seg litt hvor mye hun taper. Det blir vel 800, var det det? Og der kommer synet umiddelbart, og så får hun litt dårlige nyheter. Ja, hun var ikke synt. Jeg trodde hun synte med en gang. Jo da, hun synte, men hun kikket litt på kortet. Kom seg greit unna der, Hilde, og det var ikke mulig for Granli å vinne så veldig mye mer heller, i og med at det gikk sjekk. Det hadde ikke blitt veldig overrasket om Hilde hadde lagt inn et bud til på tørn her også, med topp her. Ja, apropos hender som dominerer hverandre. Ja. Igjen så er det Hilde som er dominert. Granli åpner, dame 9. Hilde med synet med knekt 9. 2, 9, 4. Granli og Hilde, begge flopper toppar. Igjen er det Granli som er best. Det er fortsatt det når det kommer en 10'er på turn. Begge checket flop. Lynraskt. 3. Ja, du spiller fort. Hilde byr 300. Granli synner. Og tier som parer bordet på river. Skal vel ikke hverken Hilde eller Granli være veldig bekymret for at den andre har en tier? Det er ikke helt usannsynlig, men det er mindre sannsynlig. Ja, samme situasjon igjen. Det er jo egentlig et veldig fint bord for en nier. Men hun er nok, som du var inne på, litt i den fasen med å finne ut av ting. Og hittil har jo faktisk Granli hatt varene hver gang. Ja da. Og det er tilfellet nok en gang da. Så jeg skjønner at Hille spiller med litt håndbrekk på her. Men det er fortsatt tidlig. Og selv om 2700, det er 27 ganger storeblind, eller var 27 ganger storeblind før blindene nå gikk opp til 75-150, så har hun fortsatt masse bak, og det er mye rom for spill. En plenty å spille med. For å si det på en litt annen måte enn det jeg hadde tenkt det da, vi har jo sett av de to forrige matchene vi har vist det da, at det bølger frem og tilbake, og disse heads-up-matchene har en helt egen dynamikk. Og i hvert fall da med ekstra liv, så jeg skal ikke garantere noe som helst, men at vi skal sitte her med disse to på TV-bordet en god stund til, det har jeg all mulig tro på. Skulle det være fort over, så har vi jo litt kortere vei å hente opp et nytt bord også, så hvis det er gjørbart og mulig på det stadiet vi da er på, så vil vi få poeng et annet bord. Men så lenge så er det ingenting som tilsier at dette skal være på 1-2-3. Nei da, jeg kommer til og om det er fort over, så vil det i så fall bli noen fyrverkeri som det virkelig kan prates om etterpå og underveis. Granli 9-8. Han som snakker først før flop. 375. 375. Ja, jeg synes han sa 275, men det var 375 som var budet. Hille velger å ikke forsvare. Ja,
skal vi misstenke at Granli har fått en melding om at det noen som sitter og følger med der hjemme. Trenger man nødvendigvis ikke å være det, men det ofte, ofte sånn det når man havner på et TV-bord, så det noen som ønsker å fortelle deg det, selv om det helt opplagt for den som sitter der. Hille åpner med dameknekt. Nå det hunden som dominerer Granli, så han har knekt til 7. Og drømmeflopp for noen av dem. 4-8-2. Hille byr 400, og Granli kaster. Jeg har vært litt uheldig med de situasjonene hvor hun har vært dominert av Granli. Da har begge to truffet godt. Det skjedde ikke denne gangen. Se litt på klokka her. Det jo i utgangspunktet planlagt en runde til etter denne. Men det klart, de kom jo litt sent i gang, og det jo en dag i morgen også, så det kan bli forandringer på den planen. Men vi håper jo selvfølgelig at vi får med oss den fjerde runden også. Ja, blir den ikke spilt i dag, så må den jo spilles en annen gang da. Ja, da blir den spilt i morgen. Så enkelt er det. Det er ikke verre enn det. Og i morgen er det jo tidligere spillestart også. Da starter de klokken 12.00. Det jo noe som man må ta hensyn til. Også det. Det et godt poeng det. For om denne runden drar ut og det blir en runde til, så det klart det kan bli litt sent. Men bonusen jo at man fortsatt med i turneringen hvis man nødt til å møte opp tidlig i morgen. Hille treffer på turn her. Da skal Granli ut og by. Her han den eneste som har rutte på hånda. Hille har jo fryktelig dårlig kicker på tieren sin. Kan jo frykte at hun dominert igjen, og det blir et kast der. Ja. Hun gir mengde med respekt til Granli nå. Ja, det redd å, altså fort gjort å bli litt skuddredd når man har fått såpass mange spillere med så hyppig frekvens, eller spillere med så hyppig frekvens, da begynner man å se spøkelser, og det klart Granli, han har jo vært litt konsekvent med hvordan han gjør ting også, måten han både byr på og når han gjør det, og da blir det nok fort til at Hille følger en leseram inn på en bedre hånd i den forrige hånda som vi nettopp så. Ja, og han har jo som sagt da bare vist opp hender som har vært bra. Han har spilt tilsynelatende helt ærlig for Hilles synsvinkel. Du må sjekke den stokken for S her, flåten. Jeg var og det er nok til alle. Jeg var og spilte en gratis turnering på The Good Night, sjakklubben nede i Oslo sentrum, her forrige lørdag. Og det var gratis turnering hvor det var pokerspillere og det var sjakkspillere som møtte hverandre. Ja. Og der i etterkant, da vi satt og hadde en sånn ettbordsturnering etter at vi hadde røket ut av hovedturneringen, der var det plutselig en som oppdaget to kløveråtter. Ja, par i kløveråtte. Ja, og så etterhvert så kom det fram til at det var flere og flere kort i den stokken som var paret, men det var en av stokkene som ikke var brukt i hovedturneringen da, men allikevel, vi fikk jo sånne overraskelser der. Det er viktig å sjekke kortstokkene. Ja, og det forklarer kanskje den streetflushen som en av oss fikk litt tidligere. Hille som har initiativ da, hun som spilte opp før flop. Ingen av spilleren treffer, Hille byr og Granli kaster. Ja. Så egentlig moralen i historien er sjekk alltid kortstokken før du begynner å spille. Men her har vi jo profesjonelle dealere som sørger for at, at alle stokkene stemmer. Så er det jo her som alle andre ser at feil kan selvfølgelig skje. Og da prøver man å bare ha gjort det beste ut av det, løse situasjonen og kose seg videre.
Men par I kløveråtte, det slår det SE-par, hvordan det? Nei, det gjør ikke det. Tingen at det verste jo at hvis du ikke sier frem det, så taper du jo hånda, ikke sånn, om det bestående eller ikke. Ja, det bare å vise opp med en gang. Om man oppdager noe sånt, så bytter man kortstokk, og så spiller man videre og koser seg. Men hvis man dermed spiller hånda hele veien ut, som jeg var inne på, og du går til showdown og viser opp to kløveråtter, da har du tapt ikke sånn hvor mange åttere som ligger I midten. Ja. Det din plikt å si fra. Hilde åpner kongen I. Granli forsvarer med 8-6. Check på flopp. Hilde treffer toppar på turn. Byr og Granli kaster. Kan være at Hilde føler at hun på vei inn I zonen igjen nå etter å ha gått på et par smeller, for nå får hun nok en viss idé om at Granli spiller ganske ærlig. Slik det har utartet seg etter at han jo traff hakket bedre enn Hilde flere hender på rad. Ja. Men det jo ikke gitt at det var for evig. Så det blir... Sa du, og Granli så ned på S konges ut. Ja. Åpner til 375, Hilde kaster 6-3. Jeg ser det diskusjon på chatten på YouTube. Hva den lille svarte boksen som ligger på bordet ved siden av Hilde Ja, hyggelig dere spørte, for det lurer jeg på. Ja, la diskusjonen gå. Jeg har sett at det tilfelle på flere bord. Mitt tips til den debatten at det et eller annet verktøy som dealerne kanskje har nytt av, eller så det kanskje for å... tilkalle noe servitør eller altså et eller annet sånt nå vil jeg kanskje tro. Det ser ut som det en liten knapp oppå I hvert fall. Jeg vil si at tilkalle servitør, det det beste forslaget jeg har hørt enn så lenge. Ja, om ikke det det, så burde det vært det. Men Natalie Sæter, hun skriver at det faktisk klokke med stor E og stor R. Ja, tror jeg ikke om det. Men det ikke noe turneringsklokke, så hva den gjør på det bordet, det lurer jeg på da. Det akkurat det. Og til å være så selvsikker, så synes jeg oppfølgingskommentaren hennes var kjempebra. Ja, tror jeg, ja. Ja, men det hyggelig det. Men det kan hende, hun har jo spilt I noen turneringer her, så hun har vel antageligvis kanskje fått sett den på litt nærere hold enn oss. Jan-Erik Rønninghaug på ballen. Tidsur på 30 sekunder hans forslag. Ja, selvfølgelig, hvis det litt sånn shotklokk-opplegg, ja. Nei, det har det ikke vært I første runde. Det noe som kan bli innført på senere runder, men jeg tror heller ikke det var det. Men det var et veldig godt forslag, Jan-Erik. Men ja, da måtte vi I så fall sette den overfra, for da må du ha et eller annet display I en plass. Arne Da Silva Mårskog skriver at det nok en slik boks de har I fly, I tilfelle total crash. Ja, jeg liker det. Og kunne vi gjort det så enkelt som at en av oss faktisk gikk ut I turneringslokalet og fant ut. Men dette mye morsommere, synes jeg. Det synes jeg også. Vi kan si det som så at når vi kommer tilbake I morgen, så skal jeg ha fasiten klar. Så du gidder ikke å gå ut I pausen som mellom denne runden og neste år? Hvis det blir en runde til, så skal jeg alltid klare å få gjort det. Men jeg kjent for å glemme ting, så da kan det hende at det blir I morgen. Granli med S knekt suit. Han spilte opp. Hilde forsvarte med knekt 9. Ingen av dem treffer denne gang. Da får vi jo skyte inn en ødeliten kjapp hilsen til Kjetil Hagetellefsen, som akkurat nå oppdaget at NM har begynt, og han hjemme. Bedre lykke neste gang. Prøv litt hardere. Det vel dagens bad beat, tror jeg. Ja.
Vi håper du sitter og ruger på en flybillett og dukker opp her over helgen. NM uten Tellef blir på en måte litt rart. Granli, han ble checkracet av Hille her og synte checkracen med Søy. Hille, hun plukker jo opp flere odds selv om hun selvfølgelig er ikke sikker på at en av de oddsene eller din oddsen god. Det en tier, så blir hun 2000 og får Granli til å kaste beste hånd. Tenkte på det, hvis hun hadde blitt synt ned her og holdt helt ærlig, så tror jeg hun hadde blitt litt fortvilet over å se hva hun var oppe mot, for spillet hennes skulle fungere, og gjorde også det. Og vips, så var hun chipleader, etter å ha hatt en dårlig start. For øvrig så spør Jan-Erik Rønninghaug om hvordan det gikk heads-up med Vedde, og da er det vel eldstebror Vedde du sikter til. Han tapte sin heads-up-match, og det gjorde også onkel Gunnar, så alle Veddene som spilte heads-up er ute av den turneringen. Så dette er nå en veddefri heads-up-turnering? Det er veddefri... Veddefri zone. Veddefri zone. Ja. Men det er betting på gang. For Hille spilte opp med knekt 5, Granli forsvarte med 10-4 suit. Igjen, ingen av spillerne treffer noe. Da er det fordel Hille som både har posisjon og initiativ. Granli sjekker, Hille byr og Granli kaster. Tendensen nå har jo snudd fra at Hille er veldig, veldig forsiktig til at hun nå har giret om litt og begynner å angripe pottene. Og hvis hun har fått med seg det vi har sett, at Granli, enn så lenge i hvert fall, spiller veldig ærlig, så er det en bra strategi det. Jeg var en liten tur ut og tok en titt på feltet i pausen, gjenværende spillerne. Det er mange store kanoner der, altså. Mange store kanoner og Sverre Krog Sundbø. Ja, det er faktisk helt riktig. Sverre er på jobb i dobbelt forstand. Han gjør noen innslag til pausene våre og knuser litt heads-up drømmer mellom slaga. Hille floppet første slag. Granli var og er fortsatt best med S2 når det kommer en toer på turn som treffer begge. Hille har odds, S er ikke en av dem, to par for Granli nå. Hille sjekker. Bett 1100 og kast. Jeg er i hvert fall enig med deg, Stig. Jeg har også tittet over feltet, og det er skyhøyt nivå, altså. Og i tillegg så tok jeg en prat med en del av de som er ute, og de hadde ikke gjort skam på feltet, de heller, om de fortsatt hadde vært med. Så NM, heads up, det er beinhardt. Blinder opp, spiller nå 100-200. Marius Måberg lurer på hvordan det gikk med Acid Nielsen. Norgesmester Marius Måberg, som er nysgjerrig på Acid. Jeg så han ikke da jeg gikk rundt der. Jeg har faktisk ikke sett han i dag, heller. Men Acid pleier jo alltid å være her, og er jo en NM-traver som stort sett gjør det ganske greit. Så vil ikke overraske meg om han fortsatt er igjen. Du kjører den nederlandske svungen på navnet hans. Ja, jeg bare oppfatter at det er det han selv gjør. Så det er bare, jeg har bare ventet meg til det, ja. Men ja. Han ble sendt hjem, ja, skriver Spike 10. Ja. Så vi får se. Christian Arstad blir spurt etter. Han mener jeg så i feltet. Jeg skal, altså for Guds skyld, ikke ta dette som noe fasit, men jeg lurer på om ikke jeg så han som en av spillerne som fortsatt er igjen, altså. Nei, jeg så ikke Christian. Jeg tror han røk ut. Ok, ok. Jeg er ikke skråsikker på det, men det er det som er litt farlig med når man har tatt en runde sånn, for plutselig er det spiller som er på toalett, eller bare man ikke ser, for det er jo det der med skogen for alle trær og sånne ting, men... Beklager at jeg avbrøt. Arstad er ute. Han har oppdatert det selv. Tapte for Tobias Leknes.
Ja, for Tobias Leknes, han en av kanonene som sitter der ute. Det mange, det alt for mange til å nevne. Ja, da, det. Da må vi begynne å ramse opp nesten hele feltet. Og de vi ikke ramser opp da kommer til å bli veldig fornærmet, så den, den styrer vi lett unna. Ja. Race. Hilde åpner 10-7. Blir trebettet av Granli her. Og igjen blir det kast. Ja, men hei. Jo, god dag. Ja, det Tonje ja. Katrine som kommer hit. Ja. Skal være dealerbytte. Nice. Hun en av fire norske dealere. Det Tonje Katrine, hun har vært en gjenganger i årevis, og så har vi Halvor Sylte, som også en gjenganger i årevis. Begge de to som har delt, og fortsatt også deler innimellom internasjonalt, i store internasjonale turneringer. Så har vi også David Tak, som dealer i år. Og så har vi en til som jeg faktisk ikke selv kjenner så godt, men, og jeg, som jeg ikke husker navnet på, men vi kommer nok til å til å se de dealerne som jevne mellomrom utover. Så bra. Det hyggelig at det blir flere. Ja, dette jo litt annerledes enn Norgesmesterskapet på norsk jord, hvor man henter inn flere nordmenn til å dele kort, rett og slett fordi det trengs av ressursmessige årsaker. Ja. Men i Dublin NM så har det stort sett de siste årene bare vært Tonje Katrine og Halvor Sylte. De legger jo lista høyt. De utrolig dyktige. Men for de av dere som tenker at dette noe dere kunne tenkt dere selv, så frykt ikke, altså. Det mye god opplæring som blir gitt, og alle hyggelige og hjelpsomme. Det jo bare å begynne å trene. Ja. Det som du var inne på, Stig, det et stort behov for stab fra Norge, spesielt under NM på norsk jord hver høst. Jeg har gjort et par jobber som dealer, ikke fordi pengene det dreier seg om, men hvor det har vært eventer, hvor det har vært en sånn situasjon hvor det mange nybegynnere og som ikke, kanskje mennesker som ikke har spilt poker før i det hele tatt, og det at jeg da på en måte har vært en veileder i kombinasjon med at jeg har delt kort. Og det utrolig gøy, ja. Men det altså jeg har alltid satt pris på dealere, den jobben de gjør, den fantastiske jobben de gjør. Og i enda større grad nå, for det så slitsomt, og det altså jeg har, det der med høye skuldre, det blir et nytt begrep, altså. Ja, det en ganske intens jobb hvis du gjør den godt, for å si det sånn, da. Du må følge med. Her du heads up, så det vel kanskje den tyngste jobben for dealerne, med tanke på at de må stokke kortet såpass mye hyppigere. Men du kan tenke når det sitter 8 spillere rundt bordet og spiller main event, så du som spiller har jo avgjørelsen forholdsvis sjelden, mens dealerne må være på hele tiden, uansett hvilken spiller sin tur det er. Så det noe å tenke på når man er rundt omkring og spiller, at den jobben der, den verdt å sette god pris på. Hilde opp på knappen, Granli forsvarer med knekt 5. Ikke noe treff, Hilde byr på toppparet sitt og får kast. Og diskuteres det hvor lang tid det tar å kjøre hit. Det kommer an på hvor man kjører fra, da. Det gjør jo det, da. Det har også blitt håndtert, for å si det sånn. Det har det, ok. Så om det noen hjemme som kunne tenkt seg å være her, men som ikke så glad i å fly, så får du gjort mye på døgn, for å si det på den måten. Jeg trodde du skulle si at hvis det var noen der hjemme som ikke så glad i å fryse, Så vil også dette være rett sted, for ja. Vi snakket om temperaturen tidligere, og det har vært godt over 20 grader hver eneste dag de dagene jeg har vært her, og jeg kom på onsdag. Ja, jeg sjekket værmeldingen før jeg dro, og fant ut at det var ingen grunn til å pakke med shortsen. Det så ut at det skulle bli kaldere, men vi får leve i håpet.
Ja, altså Nilsen han traff godt på klesvalget sitt for en gang skyld her I Bratislava. Ja. Han jo kjent for å spille I shorts og gjerne en basketballtrøye. Da han I sitt ess. Usikker på om han husker sist gang han hadde på seg langbokser. De gleder mye bedre. Det gjør jeg, for det var I går faktisk. Da, da spilte han I dress. Oi. Og det gjorde han vel også på Gardermoen ja. Med et par anledninger. Yes. Så han har begynt å, han har tydeligvis utvidet garderoben. Ja, men så bra. Ikke det at det var noe gærent med sånn han gikk kledd før. Det var ikke det som var hensikten min her, men ja. Hille med pocket 4 treffer ikke. Granli har et flushdrag her. Ikke noe hjerter på turn. Han sjekker igjen. Hilde byr. Granli syner. Og så kommer det en konge til. Granli sjekker. Hilde frykter vel kanskje ingen sekser her og tipper at hun vil sjekke fire par sitt bak. Der kommer sjekken. Fullt hus. Apropos det med full dobling, det smør på flesk å si fullt hus også? Holder det å si hus? I utgangspunktet, for det jo ikke noe, det jo hus er hus. Det jo ikke noe halvt hus. Nei. Veldig stort. Du mister litt den der intimiteten. Mister. Det blir ikke så mye prating. Liksom. Nei, nei, mister det heller. Ja, takk. Tomato. Jeg tok faktisk den ikke. Jeg måtte tenke meg om litt grann. Niklas Alex, som artnorsk-dealer, stemmer. Ja, det norsk da. Det regner som norsk. Ja, ja, ja. Ja, ja. Og norsk pratende, det jo det som også litt av poenget her. Litt av poenget. Ja. Med Hilde fortsetter å åpne knappen hun. Anledningen byr seg. Granli fortsetter å forsvare. Har jo ikke vist noen motstand når han ikke treffer. Når Hilde ser better, hvilket hun både skal og vil gjøre. 400 igjen, og Granli kaster. Jeg mistenker at Hilde nå føler at hun har god kontroll på dette her. Hva dette med å pønske ut hva det som skjer? Hva det motstander gjør? Allerede nå så tror jeg hun har dannet seg et bilde. Det klart, Granli med pocket damer. Kan være veldig heldig med timingen her, for Hilde hun har et S. Rikt nok ikke så bra kicker, men heads up så skal det spilles. Hun tre better til 1200. Her kommer fire bette fra Granli. Og da blir det lett for Hilde å bare kvitte seg med DS. Det gikk fort fra begge kanter. Ja, og det jo igjen, dette her har vi snakket om mye før, men det jo det om å ha en plan. Hva gjør jeg hvis motspiller gjør det? Og heads up så jo det litt enklere enn om du sitter full ring, altså fullt bord. Mm. For da har du bare en spiller du trenger å legge en plan og ta hensyn til hva gjør. Det er ikke så mange mulige utfall. Det ikke den dypeste analysen som kreves. Andreas Iversen melder godt og varmt her I Oslo også. Ser ikke problemet. Call. Ja. Syn. Blikk, syn. Men, ja, jeg vet ikke, det varmere her, uansett.
Det det. De spiller veldig fort. Det veldig bra det. Ja, det jo gjerne sånn når det enkle avgjørelser og det egentlig ikke så mye som skjer, så blir det gjerne sånn. Det en ting som helt sikkert, det at Granli, han har ikke noen planer nå tidlig å finne på noe sprell. Han spiller ganske ABC nå. Han spiller de hendene han får utdelt, uten å egentlig rote seg inn i noe som potensielt kunne blitt dyrt, og det ikke noen nødvendigvis dårlig strategi det. Nå får vi se hvordan denne utspiller seg, for her blir det jo deling, så fremt ikke en av dem får den andre til å kaste. Og det det ofte fordel spilleren som har initiativ og posisjon, og det Hille. Det 400, det 25. Hun prøver i hvert fall å vinne denne potten før showdown. En Granli, han syner i hvert fall C-bette. Syver på turn, ny check fra Granli. Han bremser Hille. Og 10 på river. Da checkes det ned, og det blir deling. Forholdsvis jevnt enda da. Det ikke de største svingningene i stackene. Hille med en liten ledelse. Fått et spørsmål fra Rune Hagestrand til deg, Stig. Har du kontroll på antall cashgame-bord i kasino? Med 140 bord totalt, så blir det kanskje ikke så mange igjen til den slags? Du, vet hva? Det korte svaret på det nei. Jeg har ikke kontroll på det. Ok. Men jeg vet jo at det er dyttet inn så mange bord som mulig, og flere enn det som egentlig var planlagt. Og det store, fine lokaler her. Så jeg tror ikke det nødvendigvis blir så stort problem. Det tror jeg kommer til å gå veldig fint. Og jeg må si det at første inntrykket mitt etter å ha vært her noen få timer bare er veldig godt av hele huset, holdt jeg på å si, hele kasinoet vi på. Det virker som en bra plass og med hyggelige og flinke folk som jobber her. Ja, nå får de jo noen dager til å akklimatisere seg på, og så bli vant til, skal vi si, trykket, litt sånn gradvis. Så det trykket kommer til å stige, og det kommer til å være en topp på onsdag, torsdag, fredag, og ganske mye lørdag også. Så jeg også tror at dette kommer til å gå veldig bra med tanke på kapasitet på alle områder. Hille åpner dame 8. Granli forsvarer med 6-5. Flappen 10-5-9. Granli treffer. Har allerede checket. Hille har hulldrag til street. To overkort til Granli sitt par. Og så mærte han det på der. $500 av budet fra Hille. Granli så ut som... Nei, han gikk til 1200. Det synes det så ut som han tok tak i masse stonger, og da var det bare håndbevegelsen. Og ja, det ville vært litt voldsomt. Og litt sånn ut av karakter, eller hva man skal si. Ja. Og han har plutselig gjort det. Nå
Nå diskusjonen I gang igjen, hva den svarte firkanten på bordet Vamro kevder at det en terning. Det ikke Yatzy de spiller, det det da? Kanskje det sånn der... det ikke Backgammon som har sånn spesialterning? Sånn doblingsterning? Jo, det stemmer. Det ikke meg bekjent innført i heads-up-turneringen I Norgesmesterskapet I poker enn så lenge. Men tenk om det innført, bare at det ingen har sagt fra. Det ville ikke vært første gangen jeg ikke har fått beskjed om noe viktig. Det ikke sikkert de heller vet det. Nei, vi skal finne ut... Vi skal finne ut hva det etter hvert, altså. Men litt spenning må vi holde det I. Det det går mot påske, så liksom påskekrim, det må vi unne oss. Ja. Vi kunne ha funnet ut nå. Det hadde tatt 15 sekunder, men det mye morsommere å følge med på at dere diskuterer. Ja, altså, vi kan si det sånn da, at det 187 stykker som har trykket liker på sendinga. Hvis dere får den opp I 200, så skal jeg gå og finne ut med en gang. Åh, smooth! 14 til, altså, det var det eneste du trengte. Ja. Du Jeg skal til og med gi meg på 13 til, 200 blank, så jeg der. Trykk tommel opp dere, så skal jeg finne ut av ting. Hille treffer toppar på floppen dame 3-5. Ikke stort for Granli. Hille byr 500, og Granli kaster. Kristine Midtseter. Ja. Nå går jeg en tur. Ja, der var vi oppe I 201, ja. Det tok ikke lenger til. Så nysgjerrige var det altså at dere orket å trykke på Mikkel-knappen. Nei, straks tilbake. I mellomtiden da, så skriver Kristine Midtseter god kveld, fin jobbunderholdning dette. Ja. Og det både jeg og Kjetil helt enige I. Det finnes ikke for oss heller bedre jobbunderholdning enn dette. Du kom inn litt for sent her, Summerbirdie, for flåten har allerede forsvunnet. Så de pengene sparte du. Ja, Øyvind, det var plutselig oppe I 220. Ja, men det bra. Det viktig for algoritmen. Jeg har enda ikke skjønt hva de mener når de sier det til meg, men jeg gjør bare som jeg får beskjed om. Hille åpner S6 her. Granli med pocket 4. Han 3-better. Igjen på den litt, hva skal vi si, aggressive måten. Går til 1100. Jeg tror ikke Hille kommer til å kaste, det gjør hun heller ikke. Vil ha posisjon etter flopp. Dame S5. Granli med kløve 4. Han legger inn CV-et. Går til 1600. Hilde sitter der nå med toppar og en motspiller som har spilt ganske dønn ærlig enn så lenge. Men toppar heads up, det ofte litt for sterkt å kaste, I hvert fall umiddelbart til CV-et. Nier på turn, får vi se om Granli velger å bremse. Det gjør han. Hille har enda ikke sjekket. Hille byr 1500 og Granli kaster. Ja, Kjetil Flåten, du tilbake. Du lovte at hvis vi kom opp I 200 likes, så skulle du gå og sjekke. Det har du gjort, og vi spratt opp I 233. Nå burde du egentlig sitte og holde på det litt til. Ja, jeg har mer info enn det jeg gikk for å hente og by på, så hvis vi drar den til 250 her, så skal dere få en liten bonus. Men ja... Det har vel allerede blitt nevnt, men at det en QR-kode for å bestille drikke. Det det som fasit, rett og slett. Var det ikke du som introduserte det forslaget? Jo, om jeg kan ta æren for det, så ikke jeg flau for å gjøre det. Jeg ganske sikker på at det var du som gjorde det. Ja. Men mer info enn det? Ja,
Det er jo det. Ikke nødvendigvis så gode nyheter, for jeg traff på noen som akkurat var ferdig å spille heads-up-turnering. Ja. Som det har vært litt spørsmål om tidligere da. Akkurat. Ja, men da må du, når du først har sagt så mye, så må du si litt til, så fremt det ikke er Hille eller Granli her. Nei, det ville vært veldig uproft av meg hvis det var en av de to. Men Monica Vaka er dessverre ute av denne heads-up-turneringen. Hun kunne fortelle veldig kort om en pott hvor hun hadde bommet litt på hva motspilleren hadde. Og tapt store deler av stacken og aldri klart å komme tilbake. Så da var det dessverre game over for hennes del i topp 32 da, var det hun klarte. Der var det en som trykket på tommel ned, og det var Isabel Ingebrigtsen. Ikke sant. Hille er i god stim her nå, jobbet seg opp til 16.000. Granli sitter igjen med drøyt 4.000. Spiller opp igjen med 6 her nå, Hille. Granli forsvarer med knekt 5. Kroppen 3-3 dame. Check, check. Tor på turn. Check, check igjen. Les som treffer Hille på river. Kan du vel egentlig bare puste på Granli, så kaster han, tror jeg. Byr 500 og får kast. Jeg så i chatten mens jeg var ute også. Cubby for Trolls er inne her og skal låne penger av meg. Men det er ikke noe å hente i dag, Cubby. Men tusen takk for varmende ord. Og Cubby er jo en gammel veteran, veldig aktiv på tidligere pokerforum, hvor ja, vi er jo gamle nok til å huske det, Kjetil. Nå ligger de litt grann brakt i norske, men han bidro mye der med både håndanalyser og istand. Ja, jeg tenkte litt på det, at det er jo ikke alle i chatten som har navn, og det er ikke alle Nika og jeg er sånn at jeg tar det på stående fot, men det er en del av de jeg har klart å knekke i løpet av dagen da, så jeg skjønner hvem det er snakk om her. Ja, Evo Geir var jo helt opplagt her tidligere, det var, ja, for enkel. Den tok jeg, ja. Men jeg tenkte sånn som Summerbird for eksempel, det var ukjent for meg, men etter noen få meldinger så klarte jeg å pusle sammen det puslespillet der, så ja. Det er hyggelig det at det er mange som ser på. Det er rart ikke du er bedre i pokerflotten når du så strategiet. Ja, det blir en sånn heads-up for hyra når vi er ferdige, Stig. Det skulle vært en egen event, så avslutningsvis, heads-up for hyre. De har jo sånn der staff-event i VSUP, har de ikke det? Jo da, vi har det. Har hatt det i NM-sammenheng også. Etter at ting har vært over. Ja. Så lenge tror jeg ikke du har vært igjen i Dublin at du har fått med deg den. Nei, jeg kommer på første og beste fly hjem. Ja. Her i Bratislava, jeg tror jeg ikke det er planlagt noe, for jeg tror det er mange som reiser hjem for tidlig til at det vil være mulig. Jeg har allerede boket meg hjemreise den, og det blir ikke mer enn å sove og spise litt etter finalbordet, så blir det hjem. Litt avhengig av hvor lenge finalbordet varer, selvfølgelig. Granli nede på 3000 og gir skjenk til Hille der, som hadde S-konge. Vi får se om Granli velger å prøve å få seg en dobling eller gå tom. Nå har han ikke stort mer enn 10 ganger storblind, så det er ikke så mye rom for spill for hans del. Kunne nå selvfølgelig vekslet inn kula si, altså det ekstra livet, og fått 10.000 i skjetonger til. Det er vel ofte greit å gi det et lite forsøk først. Vente noen få hender i hvert fall. Det er klart, ja, dette hjelper jo da. Da får han seg et par hender til. Men han har jo ikke anledning til å la for mange big blinds gå fra seg her før han burde vurdere å veksle inn. Men samtidig her har vi en av de dynamikkforandringene som han vil få når en spiller slipper seg så langt ned. Da blir det vanskeligere for motspillere også å
egentlig, altså man må være, altså det blir ikke vanskelig å sette press, det kan man gjøre uansett, men man må gjøre det med litt mer omhu, for du vet at motspiller vil svare med all in I fleisen hvis du ikke setter han eller hun all in direkte, og da må du være litt mer selektiv med hendene. Jeg tror kongen nis ut, det mer enn godt nok for Hilde, etter at Granli har åpnet til 500. Det nettopp det, han, hun ja, nødt til å spille for 3000 hver gang hun involverer seg. Setter Granli all in, og Granli kaster. Da vet hun også det, at han kan åpne med en stack som han I utgangspunktet også kan gå direkte all in med, og for å kaste. Men det ikke så mange ganger til han kan det før det der blir helt automatikk I det. Men det jo også en ting som, det, I hvert fall mitt hode tenker at det mer greit å spille opp og kaste med hans sin stack nå når han har ekstra livet bak. For han har jo, altså, han har en sjanse til. Og det å gjøre det på siste livet sitt ville kanskje ikke vært helt optimalt. Sant. Nå Hilde limper inn med knekt 5, og da får hun all in rett I fleisen fra Granli med kongen I. Helt etter boka. Jonny Fredriksen lurer på hva eller hvem bestemmer hvem som kommer på TV-bord. Vet du hva, Jonny, jeg kan innledningsvis si at Elisabeth Hilde, hun tror at det meg. Og det har vi ingen grunn til å endre på. Hvis hun vil tro det, så skal hun få lov til det. Nei, jeg fikk svi på det her tidligere, Jonny. Vi snakket litt om det sikkert før du kom inn, men da jeg fortalte henne at hun skulle på TV-bord, så hennes første reaksjon var å slå meg. Vi kan vel si såpass som at det hender jo at du og jeg kommer med noen innspill og så videre, men vi kan ikke avgjøre det. Og Hilde setter Granli all in med S-konge. Granli har 6-4 ut og tenker at ja, nå vil jeg ha en dobling, eller så bruker jeg ekstra livet mitt og får 10.000 nye skjetonger. Ikke 10.000 skjetonger, men 10.000 I skjetonger. Ja. Alf sitter der ute, Sjunkel. Si det, men nå skal vi ta med oss denne hånda her. Å, to spar der. Toppar for Hilde, men det også striddrag for Granli. Han favoritt med 6 høy her. Ja. Not too many odds denne gangen, for han fyller striden på turn, og da får han den doblingen. Her får vi et eksempel på dette her da. Jeg tviler på at han ville gått all in med 6 høy her om det sto om turneringslivet. Men med en mulighet til å veksle inn 10.000 ekstra, så tok han sjansen. Jeg regner jo med, Sjunkel, at du tenker på Alf Jacobsen. Ja, det var sånn jeg tolka det. Ja, 8-game Norgesmesteren for et par år siden. Han satt da jeg var ute der og tittet litt etter at jeg hadde startet og spilte heads-up mot Niklas Tangen Klein, en dobbelt Norgesmester. Så der har vi en av de fantastiske duellene som spilles ute I salen. Ja. Sjunkel kommenterer videre at han hører den I bakgrunnen, så Alf, han I sitt vante humør for å sitte på den måten. Blinder opp, 150-300. Og da får vi et dealerbytte også. Takk for følge, Tonje Katrine. Kommer til å se mer til henne utover I mesterskapet. Men jo, for å komme litt tilbake på dette med valg av TV-bord, det litt forskjellige kriterier som forandrer seg litt utifra hvilket stadie man på av en turnering og hvilken turnering som går. Men det ikke riktig som Wendy skriver at de som oftest vil ha litt kjente fjes. Jeg var litt grann tidligere I dag på å kanskje få inn noen spillere som vi tidligere ikke har stiftet bekjennskap med på TV-bord. Og det var litt vanskelig I heads-up-turneringen, for der det jo bare to ja. Spillere. Og så var det veldig mange kjente spillere med fra start. Stort sett spillere som litt meriterte og profilerte. Men så har vi også da spillere som Ronny Granli, som vi egentlig visste veldig lite om I forkant av denne heads-up-turneringen. Ubeskrevet blad for oss, og det ikke ofte vi kan si det, Stig. Nei, det har... I tross for at det jo store felt I
veldig mange Norgesmesterturneringer, så, så har man blitt kjent med veldig mye fine folk opp gjennom årene. Vi skal prøve å få til sånn at det blir god spredning da. På, vi skal ha ganske mange TV-bord før, før vi reiser hjem fra Bratislava. Ja. Det hadde vært gøy å holde tellinga, for det kommer til å bli ganske mange. Og det har vi heller ikke snakket om enn så lenge. Nå tar vi det litt sånn mellom slagene her som de spiller, for det er jo ikke... Det går litt automatikk i spillingen. Men kan nevne det i det vi ser at Tille hun flopper to par. Granli har ikke stort her, og da tipper jeg at han kommer til å kaste til Sebet. Skal jeg komme tilbake til hånda hvis han gjør noe annet. Men det som skjer i år, som faktisk ikke vi har hatt muligheten til å gjøre på ganske mange mesterskap, både i Norge og i utlandet, det er at vi kommer til å vise dag 1 av Main Event i år. Ja, ja, det er lenge siden sist. Det er lenge siden sist, og det er noe jeg har savnet, for der har du en helt annen dynamikk enn det det er på dag 2, og i hvert fall dag 3 og dag 4 de siste dagene. Så det er noe jeg gleder meg veldig til. For fullt sendeskjema, gå inn på poker.no. Der finner dere oversikt over alt som garantert skal vises. Og så kan det også bli en del bonusting også, så fortvil ikke hvis det er noe dere savner på det programmet som er satt opp enn så lenge. Men der er i hvert fall sendestart for hver eneste dag, og det er enkelt å huske etter i dag. Det er 12.30. Ja, det blir fast hver dag det, er det ikke så? Det er vel ikke noe unntak? Nei, så frem til da ikke skjer uforutsette ting, slik at turneringsledelsen må utsette starten litt, grann, sånn som det de måtte gjøre i dag. Ting kan skje. Det vil alltid være litt sånn, men vi gjør det beste ut av det. Ja, og Ivar Vamrock er inne og bidrar og skriver at Ronny har vært på store deler av NM-ene i Dublin, men spiller mest CG, PLO og OFC. Kan dere bare begynne å google dere som er usikre på hva de forkortelsene står for. Ja. Nei, da med det er cash game på TV Toma og open face Chinese. Ja, OFC er... han er en mann etter mine prinsipper her, bortsett fra den der cash game PLO-greia da. Det er en ganske lang liste over ting jeg heller ville gjort her i livet enn akkurat det. 2400 i midten. Granli, som har to par, spilt litt grann tricky, oppnår det han vil fra Hille, får en Tobi 1200, og da går han all in over og Hille kaster. Opp på 7500 igjen da, Granli. Biter seg fast da. Det har vært nære på at den første stabelen med skjetonger har forsvinnet over til Elisabeth Hille, men gir seg ikke uten kamp her. Syns også Granli han håndterer situasjonen her ganske ålreit, han. Selv om jeg må være ærlig og si at det er Hille som har hatt et lite overtak så langt i hvert fall. Se, Wendy og Norgesmester Marius Måberg er inne i diskusjonen i chatten her om TV-bord og sånne ting, men Marius Måberg hevder at det eneste han lærte var at han hadde kjempehull i hatten med de skarpe lysene på TV-bordet. Ja. Men det kan ikke jeg egentlig... Altså, det har ikke jeg tenkt over overhodet. Men jeg merker jo på meg selv at hvor tynt håret mitt er når jeg har skarpt lys på det. Så jeg tror ikke det er noe du skal tenke så mye på, Marius. Nei, så er det jo litt sånn, i hvert fall for min del da, så har han jo kommentert mange spillere opp gjennom året som den har sett, at noen har kanskje litt hull i hatten og litt sånne ting, men så vet jeg jo ikke om det har vært sånn lenge, eller om det akkurat har blitt sånn, eller om de vil ha det sånn, og så videre. Nei, for meg er det umulig, for jeg er i stort sett lavere enn samtlige menn som spiller NM, og da er det jo helt umulig å se. Ja, det er... Det er jo en ting som er en fin ting med poker-NM, synes jeg, at du finner alltid noen som ser rarere ut enn deg selv, nesten uansett, og sånn der, og alle koser seg med det, og har det kjempegøy her, så det er et helt fantastisk miljø. Det har vært mange S i hullkortene så langt, og det fortsetter den trenden, og så er det det at mange ganger når de har hatt det, enten den ene eller andre, så har de også truffet toppar med S-et. Det gjorde Hilde den gang, han prøvde å få litt mer ut av Granli, men det var ikke stort der, så han kaster.
Jeg hadde Granli litt grann, hva skal vi si, var ikke helt på knærne der Granli, men hadde han langt nede før Granli klarte å bygge seg litt grann opp igjen. Snakket for øvrig med Morten Klein her i pausen. Han ble jo slått ut i andre runde av Øyvind Larsen. Ingen ringere enn den flerdobbelte norgesmesteren i heads-up. Ja, yes, altså Morten Klein og Øyvind Larsen, de kom opp mot hverandre nå. Ja. For det er jo selve superduellen. Det er nummer 1 og 2 på adelskalender. Ja, da, det er det. Nei, de spilte andre runde mot hverandre. Wow. Og Øyvind Larsen gikk seirende ut, men det var etter da, som Morten sa, at han hadde den helt i knestående. Og så slo han tilbake. Uff. Ja, sånn er det. Heads up. Det kan snu veldig fort. Men det at Klein sa det, trenger ikke bety at det er sant. Det. Nei, så er det jo, kan det være litt forskjellige oppfatninger av hva som er knestående da. For noen så er det å ha det nede i 5 big blinds, og for noen andre så er det at du føler du har kontrollen. Ja. Hille med konge 8. Åpner. Granli forsvarer med dame 4. Floppen 7, dame 9. Toppfar for Granli som sjekker. $600 ser vi etter fra Hille. Halv pott. Og her kommer Granli. Klart og tydelig og kontant, som han har gjort hver gang han har check-raised. Og Hille kaster. Rolig nå, Geir. Se her, ja. Ja, Geir melder at du må ha barnesete for å nå opp til filtenstig. Jeg vet ikke helt hvordan vi stiller oss til dette. Det er som André Byberg, han har jo rett, så jeg kan jo egentlig ikke si noe på det. Se her, når vi har det illustrert, Kenneth Davidsen skriver helt fersk info. Granlien spiller for første gang med den nye Breitlingen han kjøpte i Bratislava i dag. Spørsmålet er om det er en gliklokke. Det gjenstår å se. Men takk for innspill, Kenneth. Og her kommer Granli med 4-bet til 5100, har 3006 bak. Og da blir det enkelt for Hille å kaste når 4-bettet er såpass tungt. Men det er klart, hvis det han ønsket var å få henne til å kaste, så fungerte det der fint. Ja, det er jo litt sånn, historien er fortalt på en måte, det avgjørelsen er tatt og så videre. Om han løper inn i noe ordentlig skumle greier, så får det hele bare være. Det får bare stå til. Ja, og så kan han jo da ikke utnyttes, for han har ikke gitt seg selv noe fold equity. Så det er ingen som kan utnytte han etter flopp som han kanskje ikke treffer, fordi han må gå med hånda og ikke sånn. Men så er det noe ulempe med det også da. Jeg slipper jo motspiller overhovedet ikke inn. Hille treffer i flopp, men Granli treffer bedre. Dame 5S, Hille med treff på femmeren, Granli med treff på dame. Hille med C-bet, 600, Granli syner ved bare denne gangen. Nier på turn, check check. Og knekt på river 2, par for Granli nå. Granli byr, og Hille kaster. Rune har et spørsmål på Twitter, Kjetil. Han lurer på om man må bruke de ekstra 10.000 i denne runden, eller om man kan ta den med seg til neste runde hvis man vinner og ikke har brukt den. Svaret på det er at du må ha det i spill i denne runden. Eller du må ikke det, men du kan ikke ta det med deg. Beklager. Selv om jeg kjenner at jeg liker ideen litt. Jeg er veldig glad i ting som er litt rart og gærent når det kommer til sånne ting.
Men det sånn. Vi fikk jo et eksempel forrige runde, hvor det ene ekstra livet aldri ble tatt i bruk. Og da skjer det ikke noe mer, anten at det kampen over. Og hver eneste heads-up-runde begynner helt fra scratch igjen, hvor begge begynner med 10.000 i skjotonger og et ekstra liv hvert 10.000. Sånn er det hver gang. Så for hver runde så trykker man på reset-knappen, rett og slett. Men spørsmålet veldig bra. Og det ville, som Kjetil var inne på, det ville ikke vært noe uhørt om regelen var sånn. Det ville bare vært annerledes. Det ville lagt til en liten ekstra dimensjon på turneringen, men det hadde vært mulig å fullføre en heads-up-turnering på den måten. Er det ikke maxi-jatsi hvor du kan spare på kast du ikke trenger og sånt? Nå som det snart er hyttepåske, vet du, så må vi jo ha litt jatsi, og da fikk vi flettet igjen det. Jeg har ikke hytte, og jeg pleier å spille Irish Open under påsken, så nei, du spør ut feil mann her. Altså. Good for you. Jeg tror det noen spørsmål til meg som jeg har klart å få scrollet over i chatten her, så det må jeg bare beklage. Jeg vet ikke helt om jeg får det til å finne igjen her, men beklager hvis jeg har... hvis jeg har oversett noe. Jeg får bare beklage hvis det noen spørsmål til Kjetil som jeg bare har gatt av oversett og valgt å ikke ta med. Mellomtiden Kjetil scroller, så åpner Granli 9-7. Vinner 150-300. Hille forsvarer med 5-2 og suitfloppen 10-9 dame. Granli treffer igjen. Og byr 600. Og Hille har allerede kastet. Kan du få vann? Vann? For meg også. For meg også. Vann. Hans Haturan lurer på om det finnes noen mattilbud i lokalet utenom buffet, for han kommer på søndag. Svaret på det at det noen sandwicher som det går an å få tak i. Ja. Men bortsett fra det så er det buffeten som det eneste mattilbudet. Så jeg ikke sikker på om den døgnåpen eller ikke, men en liten spasertur unna så det McDonald's, og på dagtid det et kjøpesenter som åpent og litt sånt. Men du får ikke lov å ta med deg så veldig mye mat inn her. Det tror jeg blir et problem. Ja, og jeg kan... altså, McDonald's ikke døgnåpen, og sånn på ukedagene til de andre som da... kommer til uka, så det litt grann vanskelig å få tak i noe å spise etter, i hvert fall etter klokken ett. Du skal jobbe litt for det før klokken ett, men da det mulig. Og etter klokken ett, da begynner det å bli vrient. Men det masse butikker og kjøpesentre, og også for de andre som liker litt raskere mat, så det også masse alternativer, men det meste stenger... Ja, det er veldig lite døgnåpne ting her. Ja. Så kjøp med litt mat å ha ha med deg der du bor, så at du har et lite lager liggende. Elisabeth Tille, fortsatt chip leader. Nei. Unnskyld? Hun stod da nederst der, gjorde du ikke det? Nei. Det er Granli som er chip leader, ja, du har helt rett. Han har jo hatt en god stimme det siste. Absolutt. Jeg beklager at jeg tvilte på deg. Ja, men superenkel forskning har jo vist at det ofte er fornuftig. Ja. Touché. Men Granli, han har jobbet bra nå og bygd opp stacken sin godt, så fra å være all in for den første kula da, eller det første livet, så det nå han som har hånda på rattet, for å si det sånn. Begge fortsatt liv til gode. Der tror jeg faktisk, Kjetil, at vi kommer til å få svar på det du spurte om tidligere i dag, for du lurte på om det var trygt å drikke vannet her. Og nå kommer vi til å få fasit i løpet av de neste minuttene, eller halvtimen, timen, hvis det skjer noe nå med Hille og Granli, for der tror jeg ikke de spesifiserte at de ville ha flaskevann. De ba om vann, og da fikk de springvann.
Men altså, jeg hadde jo ikke trodd det skulle være på en måte øyeblikkelig død med en gang de inntar dette her sånn. Så. Også, siden vi på YouTube må jeg bare presisere at vi, hverken jeg eller Kjetil er leger, bare så det jeg har sagt. Så vi har hørt at slik det, men her skal vi ta med oss denne for Hilde. Hun flopper sett i treere Granli med pocket 8 var best før flopp. Nå når han bak, så blir han 1200. De sjekket da floppen. Granli, jeg vet ikke om han prøver å representere kongen, eller om han tenker at 8-paret best. Nå tror han ikke 8-paret best når Hilde høyner til 2600. Og da blir det kast. Ja, jeg tror Hilde håpet litt på det å få action der, at utifra hvordan hun har kartlagt Granli, så at han har spilt såpass ærlig, så når han høyna tilbake, så var drømmen om å få full uttelling der, men det ble et kast. Pokerene har vært på ballen og skriver at det en egen restaurant i tredje etasje som har åpent til klokken 3. Se det du. Den har ikke jeg sett. Nei, men da vet du hvor det blir kveldsmat i dag, Stig. Ja, det en mulighet. Kan hende i hvert fall. Det var gode nyheter da. Det kan jo være noe som ikke var åpent de to dagene som jeg var i forkant av at Norgesmesterskapet startet. Men det har jo vært en Mixed Games serie, North Masters, som har gått siden mandag. Og som fortsatt går. Der det også et main event som spilles nå, Livet Holdum, som det fortsatt mulig å være med å spille, for der det mange startflighter på dag 1. Ja, og satellitter har jeg sett. Det har vært satt opp en del også, så jeg tror det kan bli en interessant turnering i seg selv. Ser vi at Hilde har utlignet litt her, så nå er det vel hun som har en veldig knapp ledelse, men det så å si even på 10.000 hver seg igjen, akkurat som de var da de startet. Ser fokusert ut nå. Nå begynner det å bli mange timer de har holdt på. Da har de riktig nok fått noen pauser. Noen har jo hatt lengre pauser enn andre. Men det har stort sett gått i et, og så er det det at headsup er så komprimert når du først spiller en match, at du spiller jo mye flere hender i løpet av en dag med headsup-spill enn det du gjør i en bord hvor det er fullt bord. En turnering hvor det er fullt bord, unnskyld. Så det nok noen som kjenner på det litt grann over, jeg tror, av de som inne i feltet. Da det jo mange av dem som vant til lange dager, liksom i Tille er en av de. Nå må jeg bare skyte inn her at arrangør Frode Fagli, han på ballen han, så jeg fikk tilsendt menyn. Se der, ja. Og de som kjenner meg vet jo at jeg er en kandidat til verdensmesterskapet, mann. Men jeg er ikke verre enn at jeg klarer å si at dette her må jo kunne friste de fleste. Ja, men så det du sier nå er at de har pizza uten noen ting på, bare ost. Nei, altså du vil helst ha pepperoni, jeg vet det. Jeg sa de fleste, jeg sa ikke meg. Ah, nei, okay, Det er ikke sikkert jeg skal dit og spise så mye. Men jeg synes at det der så ut som en meny med litt av hvert for mange. Godt og variert tilbud. Så det der tipper jeg kan testes ut. Og hvis ikke jeg tar helt feil, så tror jeg også
da jeg sjekket inn på hotellet her, så fikk jeg utdelt et sånt lite hefte som en sånn velkomstprogram fra pokerennet. Og bakerst der så tror jeg faktisk den menyen står. Det skal være råd om å få i seg litt mat. Det det viktigste. Hille med 6-2. Åpne knappen. Granli forsvarer med 10-9. Blinde på 200-400 nå, så kan være at Hille girer om litt grann nok en gang. Nå flopper hun tress i toret. Dessverre for henne har ikke Granli stort, og han har ikke vist noen tendenser til å være villig til å fortsette uten treff. Men nå så skal han syne med to overkort til floppen. Han tenker vel at den floppen der skal jo ikke treffe noen, og da vi like langt. Syver på turn. Samme situasjon. Granli checker. Hille byr, og da kaster Granli. Da fikk han jo ikke muligheten. Det er vel mulig at hvis han hadde fått sjekk tilbake fra Hille der, og det hadde kommet et kort som ikke egentlig skal treffe hennes range, selv om den rangen er jo gigantisk når det kommer til headset, men i manges øyne da, et kort som normalt sett ikke skulle treffe henne, så hadde han kanskje en plan om å by og ta initiativet på river hvis han fikk muligheten, men nå fikk han aldri den muligheten, så det får vi aldri vite. Nei. En ukjent taktikk akkurat det, og rett og slett gi litt inntrykk av at den floppen der treffer meg oftere enn han treffer deg, så når jeg syner nå, så burde du gi opp, og da jeg der. Men hvis det hadde vist at han hadde fått check på turn tilbake der, og han ikke hadde bydd, da ville jeg satt litt spørsmålstegn ved linja han målt i den hånda. Sant. Men Granli, jeg tror nok han hadde en plan. Ja, det tror jeg også, helt sikkert. Hille åpner igjen når hun får muligheten. Har en 8, det vet vi. Granli har 9-3 suit. Vi vet at Granli ikke har noe. Sjekker de flop. Ny check fra Granli. Hille sjekker bak. Da skal vi tro at Hille har noe showdown value her. Kanskje 8 par. Så tilfelle er hun fortsatt best etter river. Hun trenger bare å gripe etter jetonger, og Granli har allerede kastet. Har jo fortsatt hele veien da, med at de spiller veldig raskt. Begge to, egentlig. Kanskje spesielt Granli. Han dveler sjelden med avgjørelsene, og instinktet, om det er det han følger, det har fungert bra for den, vil jeg si. Selv om han akkurat nå har det litt tyngre, men det har snudd før, og kan snu igjen. Elisabeth Hille da, 14.850, har nesten halvert Granli sin startstack, men begge har da denne kula, som er et ekstra liv, verdt 10.000 i jetonger. Hille får skjenk. Rasmus Strype etterlyser bracket til turneringen. Det har jeg også gjort, Rasmus. Men det vil nok potensielt være mulig å få tak i morgen, men jeg lover ingenting. Men det jeg lover deg, Rasmus, er at jeg skal se på mulighetene. For det hadde vært veldig fint for meg og Kjetil også å ha hatt den, slik at vi kunne referere til hva som har skjedd i tidligere runder. Så vi skal gjøre et lite forsøk der. Kjetil Haag Tellefsen, din navnebror, som ja, i hvert fall ga inntrykk av at han hadde glemt at det var NM i poker. Han kommer med gode nyheter i chatten her. Ja, når kommer han? Søndag, sier ryktene. Ja.
Ja, men da får vi nyte et par litt rolige dager, Stig. Ja. Så jeg så altså kona lurte på om han hadde glemt det, så da var flyet bestilt til søndag. Men skal kona være med også, Kjetil? Det ville jo ikke blitt det samme, eller samme uten henne. Nei, vi får jo håpe de kommer begge to. Ja. Ja, har de samme hånd her. Hånd som jo, det har vært, du var inne på det, Kjetil, har vært litt kontroversiell i noen måneder. Ja, begge treffet hoppar. Granli byr 800, og Hilde tenker hvorfor velger han å gå i front her da? Det var da mystisk. Ja. Men hun syner de 800. Syvel på tørn, begge med åpent striddrag nå i tillegg til toppar. ...2004 i midten. Granli byr 1200. Hille velger bare å syne. Han tier på river. Og Granli bremser, og Hille sjekker bak. Da blir det deling. Deling, knekt 4, den fortsetter å dukke opp den. Det er klart, vi legger jo litt ekstra godt merke til den hånda nå, men jeg synes vi har hatt den i spill mange ganger i dag. Det er gøy det. Jonas Åsland skriver ikke akkurat tidenes mest livlige heads-up på TV. Men Jonas, det er langt ifra den, jeg holdt på å si, det er langt ifra den minst livlige. Bevare meg vel. Ja, som sagt, de har snart spilt 90 hender, og vi har ikke sittet her så voldsomt lenge, så... Ja, de har spilt fort. De har gitt action. De har hatt all-in-situasjoner og litt av hvert. Men hvis du kom inn relativt nylig, Jonas, så sa du jo selv også at det ble liksom ikke den sosiale biten. Det sa du jo til hverandre, at de savnet det litt grann med praten og sånn, for det blir så komprimert og kompakt. Altså, TV-bordet er ganske digert. De sitter på hver sin ende der også. Det er litt avstand som gjør at det faller seg ikke helt naturlig å sitte og småprate heller. Vi så jo at det til og med Frode Fagli mot Morten Klein... Så stoppet praten litt opp, og det hadde jeg ikke trodd på forhånd da, mellom de to. Men nå har Blinde gått opp, spiller 250-500. Det vil si at Granli nå er under 10 ganger Storeblind. Så fremt han da ikke veksler inn ekstra livet sitt. I mellomtiden så har Anniken Barosen skaffet seg sin egen YouTube-konto. Gratulerer. I stedet for å bruke Jørgen sin, driver og flørter med Jonas. Ja, det er jo helgen. Granli som girer om litt grann med knekk 3 denne gang. Det er klart med toppar så er det enkelt. Og 500 da i stacken nå på Granli. Tusen. Veldig hilsen Hilde her. Granli som åpner, knekt 9. Og Granli, han vil kjøre. Hilde er foran. Men Granli med to overkort. Ja, så han syntes seg selv all in med 6-4 suit tidligere, og nå med knekt 9 offsuit. Han
Det vel en tanke at det kort som han ikke alt for ofte vil dele med motspiller da. For første kula til Granli dette her. Ja, plukker opp flere odds da, vinner nå med en 10'er også. I tillegg til knekt og 9, så frem til kommer en 4'er. 3'er, hjerter, Hille fjerner noen av oddsene til Granli. 7 odds nå. Det kommer ikke, og Granli, han har nå 10.000 jetonger igjen. Er ikke slått ut av turneringen, men tappte første livet. Ja. Da plutselig dynamikken veldig endret, for Granli han har jo nå ikke noe ekstra liv lenger. Hvis han taper alle jetongene han har foran seg, så han ute og kampen over. Elisabeth Hille har dobbelt så mye jetonger i spill pluss ekstra livet, så for hennes del så det veldig komfortabel situasjon akkurat nå. Granli har en toer, har forsvart storeblind her. Hilde med strid og flørstrag. Det blir fort stridflørstrag når det ligger slik hun har det. Check, check. Vet jo ikke om Hilde best med 9-høy her. Kommer spar dam på river som fyller flørsen til Hilde. Vi vet jo ikke om Granli har høyere spar enn 9 bak det skjulte kortet. Hilde byr i hvert fall 1000. Men hun... Nei, vi får aldri vite hva Granli hadde. Jeg tror vi skal ta en liten korrigering av pokerenden i chatten. For det har kommet spørsmål om vi skal spille ned til 8 spillere i kveld fra Paula. Og svaret var at vi skal spille ned til 16 spillere. Men det 8 spillere som rett svar der. For det blir en ny runde etter denne runden. Når denne runden over, det 16 spillere igjen. Så skal de spille en ny runde, og da vil det være 8 spillere igjen som kommer tilbake og spiller en runde i morgen klokken 12.30. Vi har enda ikke fått payouts, mulig de har kommet nå mens vi har sittet her, men vi regner jo med at når det da kvartfinaler, altså 8 spillere igjen, så ja. Vil de være i pengene. Det tipper jeg også. Det er ikke helt bekreftet, men det vil jo være rett i overkant av 10%, og ikke helt ulogisk. Med tanke på 74 spillere til start. Så vi har en heads-up-duell til, eller en runde til da, før vi ferdige for dagen. Så starter vi dagen i morgen med enda en heads-up-runde, før vi bytter over og setter i gang med NM i Fixed Limit Hold'em. Da kan det nok hende at jeg blir litt sutrette fordi jeg må sitte her sammen med deg, Stig. For akkurat den turneringen har jeg veldig, veldig lyst til å spille selv. Og det den det gjør vondest av å se på. Se her da. Ja da, det toppar hos Sildene. Det andre par hos Granli. Og Granli, han flyr all in her. Toppar må jo være... Godt nok til å syne her da. Ja, han gjør det jo i front og overbett jo så kraftig også. Da det jo fort gjort at Hille kanskje setter han på et flørstrag eller ja. Lignende. For alle hender som egentlig har Hille slått utom. Hun kaster. Ja, hun kaster, hun gjør det. Ja, for det hun oppe mot et sterkt drag her, så hun fort en flipp allikevel da. Hvis det dobbelt drag og så videre. Ja.
Liten statusoppdatering fra sidebord også, hvor det spilles akkurat samme turnering som det dere ser I Heads-Up-duellen, som oppe på TV-bordet, men vår forrige TV-deltaker, han ser ut som han går ganske godt, han, for han har fortsatt en hvit chip bak, og det pleier å være positivt, Espen. Ja, jeg tror jeg ganske jevn for så vidt da. Jeg tror ikke jeg leder med noe særlig. Jeg leder så vidt litt. Og hvordan har Heads-Up-en vært? Nei, han tøff. En god spiller. Vi har ikke spillet noen sånne spesielt store potter. Det har vært ganske rolig. Gått rolig for seg. Og du føler at manøvreringen den går akkurat sånn som den bør? Ja, vi har vel nesten ikke spilt noen potter over 12 bigs, tror jeg, så det rolig opp med herskap. Altså det vi egentlig ser at vi vet hvordan man skal velge TV-bord, så de selger jo ikke akkurat bordet her som at det flust med action eller TV-vennlighet. Vi kan se om hvis en av disse gutta her går videre, om de klarer å skape noe spenning I det hele tatt. Jeg har litt mine tvil akkurat nå, jeg vet ikke. Hva tror dere gutta? Nei, vi får se på det. Vi setter tilbake vidt til TV-bordet. Ja, takk skal du ha, Sverre, for en duell der, men det klart, Kjetil, vi var jo egentlig mest nysgjerrige på om Sverre fortsatt var med selv også. Ja, jeg synes jo det hadde vært gøy å vite. Det imponerende det han driver med å jobbe dobbelt, for å si det sånn. Da. Så det hadde vært gøy om han tok seg videre. Etter 8 år som pokerekspert I studio, så det jo på tide at han setter seg ved filten og viser hvordan dette skal gjøres. Ja, men det har han gjort før mange av de som med her nå, som debutanter, var født, Kjetil. Det helt riktig. Nei, han har en CV. Tidligere Europamester, blant annet. Han har en lang CV, det ingen tvil om. Så gøy at han viser at han fortsatt kan, for han tok seg jo da minimum til topp 32 her. Og så Hille setter Granli all in, etter at Granli åpnet knappen med 9-8. Granli ned på 19 ganger storeblind. Har fortsatt råd til å gjøre det han gjorde nå. Åpne og kaste til kontra. Sumo Grizzly. Han lurer på Kjetil. Starter de på nytt med 10.000 chips hver runde, eller tar de med seg chipsene til neste runde? De starter på nytt hver gang. For hver runde så trykker man rett og slett på reset-knappen, og så begynner alle duellene med to spillere som har 10.000 chips hver seg, pluss da det ekstra livet verdt 10.000 sjadanger. Hille som limper knappen med 8-6. Granli sjekker storblind med 6-3. Hille byr uten treff, og Granli kaster. Du etterlyste, eller vi etterlyste jo om Sverre var videre, Kjetil, og det nå fikk vi, jeg holdt på å si, vi fikk avkreftet det. Ja, det var kjedelige nyheter for Sverre-fans, hyggelige nyheter for fans av hans motspiller. Og hyggelige nyheter for seeren også, for da, han har jo vært på ballen og jobbet godt, selv om han har spilt denne heads-up-turneringen I dag, men samtidig da står han enda litt friere til å komme med innslag innimellom. Selv om ikke vi fikk han på TV-bordet som spiller, så skal vi se mye til Sverre på sendinga I dagene fremover. Han skal spille flere turneringer også, vet du. Oh, ja, da, så det kommer flere anledninger. Hille med kongedam.
Velger å limpe inn. Og Granli sjekker. Sjekker også floppen 6-S4. Hilde sjekker bak denne gangen. Hulldrag for Hilde på turn. Granli sjekker. Hilde byr. Granli var vel ferdig med den for lenge siden. Det ser man litt på kroppsspråket, og det tror jeg nok ganske så sikkert at Hilde også har lagt merke til, for det er litt grann, jeg har kviet meg litt for å si det tidligere, men det er litt sånn åpen bok tendenser. Ser at hver gang han har et eller annet, så retter han seg litt grann opp i kroppen og er litt mer på alerten, mens hvis han ikke har treff, så er det liksom tilbake, og det er egentlig bare sånn pliktsjekking, og det blir litt lett å plukke opp. Jeg har tenkt samme tanken som deg, men det tar litt tid før man ser om det er et mønster eller ikke. Nå skal du i gang med hånd nummer 99, så jeg deler din oppfatning. Det er ikke helt det er ikke helt utenkelig det at Elisabeth Hille har plukket opp dette her sånn. Så vi der, fikk han S-dame og spratt opp til bordkanten med en gang. Ja, der fikk du det faktisk illustrert med en eneste gang. Hilde har dame 5 suit. Det er en hånd som man normalt sett forsvarer med. Ingen som treffer på flop. Og Granli checker etter at Hilde har checket. Ganske raskt også, knekt på turn. Da skal Hilde gjøre et forsøk, by 1000. Granli syner med beste hånda. 4 på river, Granli er fortsatt best. Hilde skjønner nok at hun ikke kan vinne hvis hun ikke byr. Og så byr hun 3000, setter Granli på prøve, og han rister på hodet og kaster. Det ser for meg ut som at Elisabeth Hilde har kontroll på sin motspiller her nå. Virker til å ha skjønt mye av tendensene. Granli må nok først og fremst ha litt gli for å få inn den første doblinga, og så bør han skifte litt gir for å gi seg selv en sjanse her til å fighte tilbake. Men jeg synes han virker nesten litt sånn mentalt ferdig med hele kampen. Han synker i stolen og ja, vi får håpe han klarer å finne litt energi til å fighte skikkelig her nå på slutten. Det som kan være slutten, det kan være slutten nå faktisk, i det med at han går all in. How much? Jeg får han nok syn. Ja, hun er i hvert fall interessert. Det er 10 ganger storeblind da, for blinden gikk opp til 300-600. Og dame knekt suit, det er en veldig sterk hånd. Det er klart, det er bedre å pushe med enn å syne med men på dette stadiet. For hun vil jo ikke doble opp Granli heller. Ja, jeg tenkte på det i det jeg sa det, at fra Hilde sitt ståsted, og med den kontrollen hun har på kampen, så er det jo åpenbart at hun ikke trenger å syne der. Men hadde det vært hun som snakket først med dame knekt suit der, så er det en hånd du fint kan sette motspiller all in med. Granli kaster 5-3. Hånd 101 ser vi det står. 108 er vår rekord fra Fagerli mot Klein. Skal vi få ny rekord? Ja, litt spennende det. Konge 4 for Hilde. Limper hun inn. Granli har et S og får det på. Da må Hilde kaste igjen. Granli opp på 11 ganger storeblind. Det er aldri enkelt i heads-up, selv ikke når du har en stor ledelse, for når det går så langt som nå, så begynner man virkelig å kjenne blindene, og det rett og slett
fjerne litt av ferdigheten. Det er, variansen er veldig, veldig høy nå. Hilla har pocket 3, Granli vimper konge 5 ut. Setter hun vel maks press her, det gjør hun. Går all in, og Granli hadde bestemt seg han skulle syne Okke som. Har to overkort til Hilde sitt par. Så det er en veldig fin situasjon. Det er fort gjort at Granli enten er dominert der på en eller annen måte. Men denne gangen så var det vel det beste han kunne håpe på. Ja, og få en flip her, det er helt ok det, altså, når du syner deg all in med konge 5 ut. For turneringslivet til Granli. Å, det er vanskelig når det kommer i tre i døra, men hva er de to andre kortene da? Det er en hjerter der, en sekser for strid. Det er direkte vinneren. Ingen sekser, trenger en konge eller en sekser. Ikke noe hjerter var det jeg prøvde å si på turnen der. S eller 6? S eller 6 mener jeg, selvfølgelig ikke konge. Nei, der var det over, for da fikk jeg dobbelt tulldrag, og vi mister Ronny Granli. Elisabeth Hille er videre til neste runde i turneringen. Og vi skal vel få en liten prat med begge disse to som nesten slo rekorden. Ikke veldig mange jenter fra start i årets Heads Up NM. Elisabeth, du var en av de få som deltatt, men det betyr jo ikke at du ikke herjer på bordet akkurat nå. Nei, det har gått veldig, veldig, veldig bra. Jeg er veldig fornøyd. Hvordan vil du oppsummere duellen du akkurat hadde? Lang. Lang, og jeg følte jeg hadde grei kontroll. Men det kan snu, ja, det snur så fort da. Er det noen nøkkelpotter som du sitter igjen med som du følte var med å snu dette? Det var veldig, veldig mange små potter. Jeg tror det var det. Det var ikke så veldig mange store, egentlig. Det var vel en dag der jeg går litt med S-konga. Han synet, da tror jeg han var litt lei. Men han synte i hvert fall med 4-6 da. Hadde den stått, så kanskje det vært over litt tidligere. Men utover det, det var mange, mange små potter i hvert fall. Og mye av det gikk riktig vei. Men det er litt godt for selvtilliten også. Du spiller de der småpottene som får deg litt inn i rytmen. At du føler at du trenger ikke all-in-situasjonene for å ta initiativet heller. Nei, jeg ville egentlig holde pottene små, ja, for på slutten, når, hvis jeg er høy når han går all in, så har jeg ikke lyst til å doble han med. Det var lett å vil heller holde pottene lave og fortsette å grinde da. Så planen gikk bra det, denne gangen. Gratulerer med seieren, lykke til i neste runde. Og så ser vi også at bak her, så er det jo fortsatt spill på noen bord. De skal gjøre seg ferdig før vi kan eventuelt få et nytt TV-bord inn her. Vi vet heller ikke helt hvem motstanderen til Elisabeth blir, så der er det også spill. Hvis vi ser ned hit, så ser vi fortsatt en Espen Ullen Jørstad som forsøker å komme seg videre. Der begynner det å bli litt trangere, for de spiller jo nå for øyeblikket da 300-600 fortsatt, som de gjorde da Elisabeth røyk. Men akkurat nå så skal vi avgjøre her før vi får klart hvem som er klare til å være de siste 16 deltakerne i dette Heads Up NM.